Hvorfor da ikke heller gjøre dette sammen? Kom opp nå, han fjernsynsmannen må komme. Og dere med bildene også. Gjør det. Der er du der, ja. Herregud, du er rask på den da. Der. Ja. Her står den her. Nei, god dag. Er ikke dette her? Dette er... God dag, god dag. God dag. Hvis du hjelper han å holde... Nei! Du tar den og går på andre siden. Du vet, en ordfører og da en poet. Det skal nå til å få til å matche. Se over der. Hvor mye har du da der? Rolf Erling, hva er det? 4,35. Ja. Noterer vi vårt sted? Gjør du det, Lars? 4,35. Måler de i alen fortsatt? Nei. Nå er du helt... Skal vi kjøre tilbake på gamlehjemmet? Eller skal du være med på dette her? Hæ? Det morsomme her, Henrik. Ja. Stokken din, den er jo faktisk en meter. Akkurat. Ja. Og du... En meterstokk, den da. Ja. Nei, jeg skyver. Nei, flytt den fingeren da. Herregud, fader Ullan, du er jo... Det er helt... Ja. At det går an, de har så mye opp i huet, men når det kommer til praktikalt... Og så skyvet seg, nei, nå er du fotballspiller også. Kom inn da, Henrik. Ja, vi er oppe nå. Fire. Vi er 25. 6,25 ganger 4, Henrik. 26 kvadratmeter. Og da får man seg kjæringa, og da kanskje ta en liten masurka, for eksempel, gjennom stua. Det er også en mulighet. For at det er, jeg sier, få med alle sammen. For at jeg har jo hatt med søsteren min, vi har hatt det så moro. Når vi holdt på med dette her, vi hadde lyst til å være med deg forresten. Men det skal du gjør det helt, ikke stykkevis og del. Nettopp. Den er ganske lang i skoppen. Du, her er det skjedd noe. Så her må, her er, ja. Men vi, dette er jo en demonstrasjon. Det er som Espli sier, vi jukser litt grann. Dette er bra skrevet, jeg vil si det. For jeg kaller deg for Roy. Ja, selvfølgelig. Ja. Henrik. Tenk på det, å bli kalt for Roy, ja, Henrik. Ja. Det er svært. Da tar vi den. Ja. Å ha et sted å bo gir livet fullendt glede. For hva er en fugl uten permanent rede? Et hus er ikke bare tak over skallen. Nei, når du eier din bolig, står du trygt på pallen. Ja. Et hus er som menneske. Ja. Den har sjel, den har kropp. Som kvitrer god morgen hver dag du står opp. Hjemme er selve livets oase. Her kan du ete og slappe og fjase. Sette deg i godstolen og hvile verkende føtter. Mens man nipper til en pjolter og noen chilinøtter. Ja, dem er gode, altså. Men slik har jo en pris. Ja. Ja, en ligningsverdi. Mm. At den settes på nytt. Det er ren poesi. Den har ligget i brakk. Nå blir den up to date. At det er på tider noe alle vet. Så la befolkningen fylles av en dugnadsånd. Og la dem gå bananas med målevann. Vi skal nedtegne hele Norges perumareal. En hendelse som er historisk nasjonal. Det er lekende lett hvis man bare bruker vettet. Og resultatet, det sender du rett over nettet. Du kan også sende brev. Du kan bruke SMS. Det er som en standard bestillingsprosess. Når jobben er gjort, kan du sette deg ned og nyte den gode samvittighetsfred. Ja. Oi, du går hatten din nå. Ja, jeg fikk seg hatten på seg. Dette var magisk. Takk skal du ha, Henrik. Det var bare kvinner på min side. Ja, riktig. Takk.